Sandra. Er vi med? Ja! Ja, det var bedre. Og nå må dere gi damene en skikkelig applaus. Gå i gang klappinga. Blåsalane må lage stemning, like mye som i stad. Da er vi klar, Joakim. Spiller nummer én. Aina Eikvammer. Hvordan blir det med årets damelag? Det er vanskelig å si, men vi skal prøve å gjøre vårt beste. Og, ja. Det er det jeg kan si. Ja, det var de små låtene. Gjør vårt beste. Snakker vi opprykk i år? Ja, det er litt vanskelig, men vi skal forholde oss i divisjonen. Det skal vi prøve på. Ja, hold oss i divisjonen. Det skal vi godta. Men er dere en og det er tomt lag, hva er gjennomsnittsalderen cirka? 17 cirka, vil jeg si. Så det er nesten som et junior damelag. Vi ønsker Ragnhild og andre av spillerne lykke til, men vi skal ha flere. Vi kjører videre, Joakim! Susan Brander Krasi! Spiller nummer 9, Anne-Marthe Jøsson! Spiller nummer 10, Henrikke Nørve! Spiller nummer 12, Amalie Brander Krasi! Nummer 14, Ingeborg Ørsjøl Haren! Spiller nummer 17, Thea Vattøy Kristensen! Spiller nummer 18, Angelica Vattøy! Spiller nummer 20, Benedikte Nevstad! Spiller nummer 21, Silje Holstad! Spiller nummer 22, Marita
Verksted Vågeskår! Så har vi noen som ikke her i kveld dessverre, men som stjerneskudd på laget, Caroline Overvåg! Og ikke minst Korsnerg Helvig, vi håper det går bra med skade i kne. Så ønsker vi velkommen, ny trener av året, Ole Per Kragsøy! Og vi ønsker velkommen fysisk trener Marion Bo! Vi ønsker også velkommen lagleder Kirsten Nordbo! Og vi har ikke brille over, men vi ønsker likevel hjertelig velkommen, Helge Kvamme! Også en av lagleierne til damelag i 2012. Ja, her står jeg og skiner, eller blomstrer, som jeg sier. Ole P. Krogstedt, kom frem til meg. Ja, Ole Per, nå du veldig spent, for du har ikke fått spørsmålet på forhånd. Nei, det ikke jeg. Men jeg hadde Lars Arne, men jeg brukte ikke den likevel. Nei, det ikke jeg. Ole Per, er det noen som kjenner denne karen her? Ja! Han har spilt i en årrekke for året han vant kom. Han har også spilt på høyt. Og er jo kjent for å score mye mål. Og spørsmålet, eller første spørsmålet mitt da, hvordan skal Hødd sitt damelag score mye mål i år? Nei. Vi skal score masse mål, helt sikkert. Vi skal i hvert fall angripe mye. Og tror det har vært mye mål å se på en år. Det blir mye mål, sier han! Fortjener en applaus! Nå er det jo sånn at du pendler på trening hver dag nesten. I hvert fall de dagene damelag i trening. Og da har du med de 200 personene i bilen. Hvem det er? Hemmen er Amalie. Og Anne-Marthe. Han er like godt tatt med seg begge døtrene. Er det bare ei? Nå er jeg litt mer presis da, for jeg er eldst og hun kommer fra Volda, pendler fra Volda da, med et buss. Det er to døtre du har tatt med deg? Ja, to døtre jeg har med. Ja, ikke hvem som helst som kan gjøre det. Lars-Arne har tatt med seg en sånn foreløpig. Kanskje kjører man Ola med etter hvert, vi får se. Men når jeg ser på årets damelag, så er det litt få spillere da. Hvor har du tenkt å ordne ditt det? Nei, jeg rekner med å Marion, som er litt fysisk trener, ordne at det ikke er skader da. Men vi er litt for få. Kanskje burde vi hatt et par spillere til, så vi får se. Råd å få noen. Er noen i salen? Ja! Ja? Kanskje det er noen som har lyst til å gjøre comeback? Noen av blåsa damene, kanskje? Men hvis du skulle peke ut noe bak det her, hvem som kan å knyte en slipsknute, hvem skulle det bli? Thea! Vær så god!
Du skal få prøve det med en gang. Du skal få lov å bruke en holeper som objekt, og så skal jeg ha det etterpå. Vi er cirka like høye, bare at jeg er litt større bondus. Og gi en applaus nå da! Så gir dere også en stor applaus til resten av støtteapparatet til Damelaget. Harald Årsland Riise og Arne Flatin. Takk som er støtteapparatet.